Ja, da begynner vi på et nytt kapittel, men det handler fortsatt om økonomi. Og i kapittel 7 så skal vi konsentrere oss om å regne med indekser. Og indekser, det er tall vi bruker for å sammenligne blant annet priser og lønninger og så videre fra et år til et annet. Og det første vi skal lære om her er vanlige indekser, som også kalles for prisindekser. Og grunnen til at vi bruker sånne tall, det er for å kunne sammenligne varer fra et år til et annet. Dere vet sikkert at vi har noe som kalles for generell prisstigning, for eksempel. Det vil si at hvis en melk kostet 1 krone for 50 år siden, så kan det tilsvare det samme som 10 kroner i år, for eksempel. Og det er fordi at vi må ta hensyn til hvordan priser og lønninger har steget i den perioden som har gått siden sist. Og indeksene, det er tall som hjelper oss til å sammenligne priser. Disse indeksene utarbeides av Statistisk sentralbyrå, og på nettsidene til Statistisk sentralbyrå så finnes det masse oversikter over indekser på ulike typer varer og tjenester og så videre. Når vi regner med indekser, så trenger vi et utgangspunkt, og da er det vanlig å bruke et basisår, og ofte bruker vi basisåret 1998 som utgangspunkt. Og indeksen i basisåret, den settes alltid lik 100, og så regnes indekser og priser i andre år ut fra det. Indeks og pris, det er proporsjonale størrelser. Når vi skal regne med indekser, da kan vi tenke oss at forholdet mellom indeks og pris er som vi ser her. Hvis vi er interessert i å finne indeksen et år, så gjør vi som den øverste linje her. Indeks ett år deler på prisen det samme året. Det er lik indeks et annet år deler på prisen det andre året. Men hvis vi er interessert i å regne ut pris, så gjør vi som den nederste linja viser. Da er prisen ett år delt på indeksen det samme året, lik prisen et annet år delt på indeksen det andre året. Jeg skal vise det her med et par eksempler på hvordan vi kan regne med indekser. Hvis vi tenker oss at vi har en vare som kostet 500 kroner i 1995, og indeksen for dette året var 94,2. I 2008 så kostet den samme varen 650 kroner. Og da skal vi finne prisindeksen for varen i 2008. For å gjøre det litt mer oversiktlig for oss, så kan det være greit å sette disse opplysningene inn i en tabell. Og da skriver vi alltid det året som er ukjent, det året det er noe vi lurer på, skriver vi først i tabellen vår. Her var det 2008 som vi skulle finne indeksen for, og det andre året det var 1995. Så skriver vi inn indeksene. Indeksen i 2008, den kjenner vi ikke, så da sier vi X. Men indeksen i 1995, den kjenner vi, den var 94,2. Og så skriver vi inn prisene på samme måte. Prisen i 2008, den var 650 kroner. Og prisen i 1995 var 500 kroner. Da har vi systematisert opplysningene våre litt. Og da kan vi sette opp et regnestykke. Da gjør vi på samme måte som når vi regnet med forholdstall en gang for lenge siden. Dette er på en måte forholdstall, det her også. Vi kan gjøre om den tabellen her nå til et regnestykke.
Og da skal jeg vise dere en del for del hvordan vi gjør det. Vi skal sette inn da, vi gjør om denne her tabellen her til et regnestykke. Da setter vi det ene året, 2008, på den ene siden av likhetstegnet, og så setter vi det andre året, 1995, på den andre siden av likhetstegnet. Da får vi et regnestykke som ser slik ut. X, som er ukjent, delt på 650, er lik 94,2, som er indeksen for 95, delt på 500 kroner. Da får vi en ligning som vi kan løse på vanlig måte som vi løser ligninger. Da må vi flytte de 650 kronene over på den andre siden av likhetstegnet. Og det gjør vi ved å gange. Siden det er delt her, så må vi gange for å flytte det over. Og da får vi et regnestykke som ser slik ut. 94,2 delt på 500 sto der fra før, så ganger vi med 650 kroner. Når vi gjør det da, så kan vi finne at x blir 122,5. Det vil si svaret vårt, det blir at prisindeksen i 2008 var 122,5. Ikke verre enn det. Men det her var hvis vi vil finne indeksen for et år. Ofte er vi interessert i å finne prisen på en vare på et eller annet år. Og da kan vi gå fram på samme måte. Jeg skal vise hvordan. Vi har en vare som koster 250 kroner i 1990. Og prisindeksen da i 1990 var 85,8 poeng. I 2008 hadde den samme varen en indeks på 132,2. Men vi er da ute etter å finne prisen på varen i 2008. Da gjør vi som vi gjorde i stad. Vi lager en tabell igjen med alle opplysningene. Og nå ser dere at nå står pris øverst i tabellen her, i stedet for indeks, sånn som vi hadde i stad. Nå er det prisen vi er ute etter, så da må den stå øverst. Så tar vi det året vi er usikre på først. 2008 var det året vi ville finne et svar. Og 1990 var det andre året. Prisen på varen i 2008, den vet vi ikke hva var, det var den vi skulle finne. Prisen på varen i 1990, den var 250 kroner. Indeksen i 2008, den var oppgitt, den var 132,2 poeng. Og indeksen i 1990, den var 85,8. Da har vi systematisert opplysningene i oppgaven. Så da kan vi gjøre på samme måte som vi gjorde i stad, og gjøre om tabellen til et regnestykke. Da setter vi inn x delt på 132,2 på den ene siden. Og 250 kroner delt på 85,5. 85,8 skulle det vel være. Hvis jeg ikke husker feil. Jo, så her har jeg skrevet litt feil. Det får vi endre på. 85,8. Da betyr det at beregningene mine nedover her blir litt feil også, men det får vi rette opp i. Da har vi en ligning igjen, sånn som vi så i stad. For å få x-en alene, så må vi flytte 132,2 over på den andre siden. Siden det er delt her, så må vi gange når vi kommer på den andre siden. Så da blir regnestykket vårt sånn som det her, så skulle det stå 85,8 der. Da får vi 250 kroner delt på 85,8 som stod der fra før. Og så ganger vi med 132,2. Da er det bare å regne ut. Vi putter inn tallene i kalkulatoren og regner ut at x blir ikke det som står her. Den blir 380.
85 kroner. Da kan vi skrive en svarlinje. Prisen for varen i 2008 var 385 kroner. Da har vi altså funnet ut at den varen som kostet 250 kroner i 1990, det tilsvarer en pris på 385 kroner i 2008. Hvis vi skal få det samme for varen nå som vi gjorde da.